Vi er ved veis ende. Klimatrusselen er vår tids største utfordring og påvirker oss alle. Det er vi som velger hvilken jord vi skal etterlate til framtidige generasjoner. Og vi kan alle bidra til omstillingen, om enn på forskjellige måter. Bygg- og anleggsbransjen står for store deler av landets utslipp. Og som en av Nordens største samfunnsbyggere bærer vi et stort ansvar på våre skuldre. Men er vi en del av problemet, så er vi også en del av løsningen. Vi streber hver dag etter å velge den mest bærekraftige veien og drive utvikling i bransjen. Dette gjør vi blant annet ved å utvikle egne materialer med mindre klimapåvirkning. Men også ved å bygge mer energieffektivt og resirkulere og gjenvinne byggematerialer på arbeidsplassene våre. Ved å jobbe lokalt, nær kundene våre, med eget personale og egne innsatsvarer, legger vi også grunnlaget for en bærekraftig og kortreist samfunnsbygging. Vi er på god vei i omstillingen allerede. Men skal vi gå hele veien, må vi gire opp og øke tempoet. Gjennom å gå foran med et godt eksempel og vise vei for hele bransjens omstilling, forbedrer vi hverdagen der livet leves. I dag og for framtidige generasjoner.